Hei, jeg heter Heidi Ødegaard Dørdbakken, og jeg kommer fra Utdanningsdirektoratet. Og jeg heter Tonje Lundevold, og er fra Statped. Vi har nylig publisert en kompetansepakke om inkluderende praksis. Den er til alle ansatte i barnehager, SFO, grunnskoler, videregående skoler og PEP-tjenester. Det er en pakke med felles inngang til alle målgruppene. Det er fordi vi ønsker å legge til rette for et tverrfaglig samarbeid for ulike fagmiljøer i laget rundt barna og elevene. Vi skal nå presentere innholdet i kompetansepakka og vise eksempler på hvordan dere som jobber i barnehager, skoler og PEP-tjenester kan jobbe med innholdet i deres personale. Men Heidi, skal vi se en liten film først? Ja, det gjør vi. Hei, og velkommen til denne kompetansepakken om inkluderende praksis. Før dere som helst, Anna, tusen takk for at du ser denne videoen her. Det betyr at du er en av de som er med på å forme det samfunnet vi alle skal leve i. For det er dere som jobber med barn og elever hver eneste dag, som sørger for at vi i fremtiden kommer til å bli en nasjon av rause, ressurssterke og robuste individ, som tar vare på hverandre og som bidrar til samfunnet med de forutsetningene den har. Inkluderende praksis, det handler altså om så mye. Målet her, det er at vi får en barnehage, en SFO og en skole som gir like muligheter til absolutt alle barn og elever. Det får man til gjennom et inkluderende fellesskap og gjennom tidlig innsats. Vi har ikke svaret på alt her, det må jeg bare si med en gang. Men, her er det massevis av fagstoff, det er ekte eksempler fra hverdagen og aktiviteter som gjør at du og der du jobber sammen med kan reflektere, styrke og utvikle kompetansen i deres praksis. Denne kompetansepakka her er delt i fire moduler. Modul 1 den handler om inkluderende praksis. Nummer 2 handler om kultur for mangfold. 3 tidlig innsats. Og nummer 4 handler om å tilpasse og tilrettelegge. I tillegg så finner du som er eier eller leier en egen modul. Målet er å øke kompetansen for hvordan man bygger et inkluderende fellesskap. Hvordan man sørger for at ingen barn eller elever faller utenfor. Dette er jo kanskje et litt sånn hårete mål, men med den der dedikasjonen og det engasjementet som finnes der ute hos dere, så er jeg stoltro på at mitt barn, for eksempel, kommer til å vokse opp i et mer velfungerende, inkluderende fellesskap enn det var da jeg gikk på skole. Og her i studio så har jeg møtt massevis av engasjerende folk som har delt både av sin kunnskap og av sin praksis. Vi må starte med alle. Ja. Vi skal lage en god barnehage og skole for absolutt alle unger som er her. At alle barn skal oppleve at de er inkludert, at de er en viktig del av fellesskapet vårt. Du skal bli hørt, og du er en verdig del av dette fellesskapet som skal utforme noe sammen. Nå ligger dine pakken klar, full av inspirasjon og innhold. Så nå håper jeg at du og der du jobber sammen med finner tid i en hektisk hverdag til å bare dykke inn i alt dette deilige stoffet. Igjen, tusen takk for jobben du gjør, og lykke til med kompetansepakka. Målet for kompetansepakka er å gi økt grunnleggende kunnskap og kompetanse om inkluderende praksis. Den skal også gi overordnet kunnskap og kompetanse om hvordan barn og elever med ulike utfordringer er en del av fellesskapet. Og sist, men ikke minst, så skal den også hjelpe ansatte i barnehage, skole og PP-tjeneste til å se det allmennpedagogiske og spesialpedagogiske i sammenheng. Kompetansepakka er åpen og fritt tilgjengelig for alle. Den kan brukes delvis eller i sin helhet. Det viktigste er at dere tilpasser innholdet slik at det passer deres praksis og behovet på deres arbeidsplass. Kompetansepakka består av 5 moduler. Vi har en eier- og ledermodul som skal gi støtte til barnehagemyndighet og eiere og ledere av barnehager, skoler og PEP-tjenester når de skal planlegge bruk av pakka i deres utviklingsarbeid. Den første modulen som er åpen for alle heter om inkluderende praksis. Den gir dere mulighet til å jobbe med å få en felles forståelse av hva inkludering er, og hvordan dere skal jobbe for å få til en felles forståelse av det hos dere. Den andre modulen heter kultur for mangfold. I denne er tema kultur på egen arbeidsplass. Hvordan får dere til å jobbe inkluderende for hele mangfoldet av barn og elever ved deres barnehage, i deres SFO eller på deres skole? Og hvordan kan dere i PEP-tjenesten jobbe sammen med barnehagen og skolene rundt dette temaet? Den tredje modulen tar for seg tema tidlig innsats og gode overganger.
Det er viktig for å forebygge utfordringer og for å legge til rette slik at alle er en del av fellesskapet. Tidlig hjelp og forebygge utenforskap, det er viktig. Den fjerde og siste modulen handler om å tilpasse og tilrettelegge for den enkelte i fellesskapet. Det kan være vanskelig å balansere mellom hensynet til den enkelte og hensynet til fellesskapet. Alle modulene har en innledende film hvor Ronny Brede Aase er i samtale med en fagperson. Modulene har også en film til hvert av nivåene, da en til barnehage, en til grunnskole, en til videregående og en til PP-tjenesten, hvor Ronny da er i samtale med en person fra praksisfeltet. Målet med disse filmene er å gi dere inspirasjon og motivasjon til å jobbe med innholdet i modulene og kompetansepakka. Alt innholdet er bygd opp som en læringssløyfe. Det presenteres noe fagstoff i form av tekst eller film eller andre læringsressurser, og videre er det ulike aktiviteter som er knyttet til deres praksis i barnehage, SFO, skole eller PP-tjeneste. Noen sider har også fordypning for dere som ønsker å lære mer. Nå skal vi vise dere noen sider fra modulene i kompetansepakken og hvordan dere kan jobbe med dem på deres arbeidsplass. Først fra modulen om inkluderende praksis. På denne siden så er det innhold om de ulike sidene ved inkludering. Her presenterer vi fysisk, sosial, faglig og kulturell inkludering i barnehage og skole. Og ved å klikke på dette bildet så får dere mer om hva de ulike sidene handler om. Og i aktiviteten her så tar dere utgangspunkt i innholdet på siden og setter det i sammenheng med egen praksis. Dere velger den arbeidsplassen som passer best for dere og gjennomfører aktiviteten. Akkurat her skal dere først reflektere på egen hånd og deretter i fellesskap og til slutt komme fram til noe dere skal prøve ut i praksis før dere møtes og deler erfaringer. For PPT henviser vi til deler av ståstedsanalysen for PP-tjenesten. Og på denne siden så finner også PP-tjenesten noe fordypningsinnhold som også kan brukes av andre hvis det er ønskelig. Mange sider henviser til rammeplan og læreplan. På denne siden så ser dere hvordan sitatene er presentert og hvordan de er et grunnlag for innholdet på siden. Her er også et sitat fra Barnekonvensjonen med, for den sier noe om viktigheten av medvirkning. Og som på forrige side så får dere noe faglig innhold her i form av tekst. I aktiviteten på denne siden er det lagt opp til å se en film og drøfte noen spørsmål før dere kommer fram til noe dere ønsker å ta videre i arbeidet med barna og elevene. Og i aktiviteten til PPT er det foreslått å jobbe med den sakkyndige vurderingen og hvordan barn og elevenes stemme er synlig med i disse vurderingene. I modul 2 skal det jobbes med å bygges en felles kultur for å romme mangfold i barne- og elevgruppen, som Heidi sa i sted. Vi viser eksempler på noen sider her også. I den første delen av modulen skal dere kjenne litt på egne verdier og holdninger knyttet til inkluderende praksis. Her er det lagt opp til at dere skal reflektere rundt noen spørsmål, bygget på teksten på siden, og en film med forsker Christian Øen, som sammen med Ronny Brede Aase snakker om viktigheten av å være bevisst eget syn på inkluderende praksis. Det er jo, hjelper jo lite at de voksne tenker at de har jobbet med inkludering i årevis. Hvis ikke ungene selv opplever det på den måten, så er man på en måte ja, ikke der man skal være. Christian, hva sier forskningen? Hvor gode er vi på inkluderingsbiten i dag? Nei, det er jo, vi vet jo at det er mange barnehager, mange skoler, mange PP-kontorer som er veldig gode på det her. Og så er det jo også likevel ganske stort sprik i lag, altså det varierer jo rundt omkring i Norge. Sant? Mm. Og så vet vi jo også det at holdninger til inkludering, det også varierer. Og ofte så vet vi det at holdninger til inkludering, det si, øker jo lenger vekk du kommer fra barna. Hva mener du med det? Nei, at det er på en måte, hva si da, de som er langt fra klasserommet og langt fra barnehagens praksis har en tendens til å tenke at er mer positivt til inkludering som tanke da, enn de som står på gulvet i møte med barna hver dag. Og det handler selvfølgelig ikke om at de som står i møte med barna har dårlige holdninger. Jeg tenker at det er et godt eksempel på at noen ting er lettere sagt enn gjort. Og sånt.
Videre på neste side skal dere sammen I personalet jobbe med deres felles syn på inkluderende praksis. Det viktig at dere har en felles forståelse av mangfoldet I barne- og elevgruppen og hva det vil si at alle inkludert I fellesskapet. I denne aktiviteten på denne siden har vi foreslått dialogspillet, der dere sammen skal ta stilling til noen påstander om deres inkluderende praksis. Modul 3 handler om betydningen av tidlig innsats I arbeidet med en inkluderende praksis. Vi presenterer her de tre F-ene som viktige I dette arbeidet. Forebygge, fange opp og følge opp. Aktivitetene I denne modulen handler om å finne ut hvordan dere kan jobbe med disse tre F-ene gjennom å drøfte caser dere lager, reflektere over egen relasjonskompetanse og lage en handlingskjede for hvordan dere skal gå fram for å fange opp barn og elever som trenger ekstra støtte. I denne modulen får dere også fagstoff om det å sikre gode overganger I utdanningsløpet. Her kan dere se filmer og fordype dere I de ulike overgangene. Modul 4, der det lagt opp til konkret arbeid med barn og elevene for å sikre at alle I det store barne- og elevmangfoldet får den tilpasningen og tilretteleggingen de trenger for å kunne være en aktiv del av fellesskapet. Her får dere for eksempel noe om å legge til rette for at alle får tilgang til fellesskapet, både fysisk, sosialt, faglig og teknisk. På denne siden skal dere se på leken I barnehagen og SFO og undervisningen I skolen og hvordan dere gir alle barn og elever tilgang ut fra sine behov. Og noen barn og elever har ekstra behov for støtte og tilrettelegging og trenger noe mer fra dere. Denne siden legger opp til praktisk arbeid nettopp rundt det å tilpasse for den enkelte for å fremme utvikling og læring I et fellesskap. I aktiviteten foreslår vi at dere skal lage en oversikt om hva slags tilpasning og tilretteleggingsbehov hvert enkelt barn eller elev har, og hvordan dere skal møte disse behovene. I denne modulen gir samarbeid med PP-tjenesten I aktivitetene en ekstra stor verdi for deres videre arbeid. Ja, da håper vi at dere har fått et lite innblikk I kompetansepakka om inkluderende praksis og hvordan dere kan bruke den. Vi håper også at dere ble motivert til å ta den I bruk I personalet. Så da kan dere gå til kompetanseudir.no og finne kompetansepakken der, sammen med flere andre nyttige kompetansepakker som vi har utviklet I Utdanningsdirektoratet. Takk for oss. Takk for oss.